Mange sier at vegen blir til mens du går, men det lidenskap og store mål som har fått meg framover. Uten lidenskap ville min veg garantert sett annerledes ut. Noe mange kanskje ikke vet, at jeg alltid har hatt en trang til å underholde. Helt tilbake til mine første hopp i skilekeanlegget på Kolbu har jeg hatt dette i meg. Noen omveier har det selvfølgelig vært. Men som 15-åring tok jeg steget og flytta fra trygge omgivelser på Toten. Neste stopp var Norges toppidrettsgymnas på Lillehammer. Der ble jeg fast bestemt på å bli verdens beste skihopper. Etter utallige timer med trening, frustrasjon, vilje og dedikasjon kom min første verdenscupseier i 2016. To år senere, mitt store mål, vinter-OL i Pyeongchang. Jeg datt i prøvehoppet. Skulle jeg mislykkes? Jeg ledet etter første omgang med knapp margin. Satt utfor og bestemte meg for å gi alt. Alt for noen som hadde støttet meg. Alt for Toten. Alt for Norge. Når jeg landet, forstod jeg at dette var vinneroppet. Øyeblikket var kanskje den ultimate underholdningen jeg kunne gi. Fire år senere har det vært både oppturer og nedturer. Men disse humpa på vegen har ikke stoppet meg til å se framover etter nye bragder. Mange trodde jeg skulle legge opp, men det var aldri et tema for meg. Reisen har vært lang for likestilling i hoppsporten. 13. april 2022 ble en historisk dag. FIS gikk inn for at kvinner kan få delta i skiflyvning. Det ble en dag fylt av glede. Mitt nye store mål, skiflyvning på hjemmebane i 2023. At noen kan se på meg som en vegviser betyr mye for meg, men forplikter også. Jeg tror det handler om å anerkjenne at livet ikke en strekning rett fram, og ta gode valg i hver sving på reisen.